Velkommen til dette frokostmøtet, både til dere som her i Arendalsuka og dere som følger med oss på nettet. Til dere som her, så har jeg litt nødvendig praktisk informasjon. Avstand, det har vi blitt vant til, og det burde gå fint her inne. Når møtet ferdig, så må vi gå ut med en gang utgangen der. Skulle det oppstå behov, så toaletter i gangen ved resepsjonen. Det var den nødvendige infoen. Velkommen hit til møtet som vi har kalt problemløsere og jobbskapere. Mitt navn Jan Loni, jeg kommer fra Abvi, og vi arrangerer dette møtet sammen med Life Science Cluster. Og fram mot klokka 9:30 da, så skal det handle om livsvitenskap og hvordan vi både kan håndtere noen utfordringer, skape verdier og sårt tiltrengte arbeidsplasser. Og for virkelig å få satt scenen, så gir jeg ordet til deg, Hanne Mette Dyhle Christensen. Vær så god. Tusen takk, Jan. Jeg da, Hanne Mette Christensen. Jeg leder av The Life Science Cluster. Livsvitenskap utvikler bærekraftige løsninger som verden trenger, og det skaper arbeidsplasser som Norge trenger. Livsvitenskapene bidrar altså både med problemløsning og jobbskaping. Vi glad for å kunne arrangere dette arrangementet sammen med Abvi her i Arendalsuka. Målet med arrangementet å se hvordan flere gode løsninger fra forskning og innovasjon fra universitetene og selskapene kan komme samfunnet til gode, og hva som skal til for at det samtidig skapes arbeidsplasser i Norge. The Life Science Cluster en næringsklynge for alle innen livsvitenskap. Vi har rundt 100 medlemmer. Vi har en visjon om å skape mer næringsutvikling fra all den gode forskningen på universitetene. Og vi har også et mål om å skape minst 5000 nye arbeidsplasser, og vi ser også at det muligheter for å tredoble eksport innen 2030. Og det altså en eksport som ikke ubetydelig i utgangspunktet. Vi står overfor flere utfordringer. Miljø- og klimautfordringene som høyt på agendaen i Arendalsuka i år. Helseutfordringer og en aldrende befolkning, og vi midt i en pandemi eller på slutten av en pandemi fremdeles. Og vi vet også det som vi kaller for haikjeften eller eksportgapet, at statens utgifter øker, eksportinntektene synker, og den norske eksportmiksen også veldig preget av olje, som vi vært veldig heldige å ha, som vi forvaltet på en veldig god måte, men som vi vet at vi ikke kan lene oss så mye på i fremtiden. Og da jo spørsmålet, hvorfor livsvitenskap? Mange av de store globale utfordringene gir norske muligheter. Norge har unike forutsetninger for å utnytte synergiene mellom de fire sektorene landbruk, hav, helse og industriell bioteknologi, som til sammen utgjør livsvitenskapsnæringene. Hvis vi tar vare på disse mulighetene, gir det økt verdiskaping og nye arbeidsplasser. Vi ser også at industrielle siloer brytes, og at det mer samarbeid på tvers. Dette vi også spesielt gode på i Norge. Og løsningene, møte helseutfordringer, utnytte ressursene bedre, mer bærekraftig landbruk og matproduksjon, kan løses ved hjelp av livsvitenskap. Vi ser en stadig økende andel av små bedrifter som kommer med nye løsninger på disse problemstillingene. Og hva utløser potensialet? Vi må klare å gjøre veien fra idé til marked lettere og raskere. Vi må også legge til rette for at disse selskapene skal kunne velge å legge produksjonen sin i Norge. Dette gir flere norske arbeidsplasser, og det også dette som med på å styrke eksporten fra livsvitenskap. Så det å ta vare på, forstå potensialet og legge til rette for en styrket eksport også et veldig viktig poeng. Og da ønsker jeg igjen velkommen til dette arrangementet, og så gir jeg ordet til Jan igjen. Hanne Mette, du nevnte at vi står i enda en koronaepidemi, en epidemi som har vist oss at internasjonale forsyningskjeder kan være sårbare, og Norge opplever stadig mangel på viktige medisiner. Vi må øke legemiddelberedskapen vår.
Men hvordan skal vi sikre at norske pasienter får de medisinene de skal ha? Sørge for at beredskapen vår blir bedre eller god nok? Og skape arbeidsplasser på samme tid? Vi skal høre litt mer om det fra Abbvie Norges sjef Kirsti Nyhus. Vær så god. Tusen takk. Mitt navn som sagt Kirsti Nyhus. Og jeg jobber i Abbvie, og Abbvie et globalt legemiddelselskap. Vi har 47 000 ansatte i 175 land. Og i Skandinavia så vi 270 ansatte som jobber med å tiltrekke oss investeringer til Skandinavia og til å bidra med lokal helsenæring, og så naturligvis å sikre at pasienter får tilgang til medisinene våre. Jeg veldig glad for å være her i dag og diskutere dette tema, og særlig se på hvordan helsenæringen kan bidra, for eksempel når det gjelder å styrke beredskap. For som Hanne Mette var inne på, verden fortsatt i en pandemi. Vi håper jo nå selvfølgelig at hverdagen gradvis skal komme tilbake til normalen, både i Norge og i resten av verden. Og selv om Norge et av de landene som kanskje har kommet relativt greit ut av pandemien tross alt, så har vi lært utrolig mye om beredskap i den tiden vi har vært igjennom. Vi har lært at det lurt å ha større lagre av for eksempel munnbind og annet beskyttelsesutstyr. Vi har lært at vaksiner kan redde verden. Og vi har lært at små land kan bli veldig sårbare når en krise treffer og alle skal sørge for seg og sitt. Jeg mener derfor det flere gode grunner til at Norge trenger en sterk, innovativ helsenæring. Vår industri en viktig del av løsningen. Vi skaper nye arbeidsplasser, og så i tillegg så kan vi være en viktig bidragsyter for å sikre et bærekraftig helsevesen for fremtiden, fordi vi kommer med nye helseløsninger. Og så i tillegg så vil da en sterk helsenæring i Norge, bestående av eksportrettet industri, bidra til Norges beredskap i neste krise. Og har vi det som kreves? Ja, det mener jeg at vi har. Norge har veldig mange fordeler som tilsier at vi burde være et attraktivt marked å drive helsenæring og produksjon. Vi har god tilgang på stabil strøm, rent vann, vi har stabil politisk styring, vi har gode helsedata og vi har høy kompetanse. Så etter min mening så det ingen tvil om at vi har potensiale i Norge til for eksempel å kunne produsere legemidler for verdensmarkedet, noe Abbvies egen erfaring tilsier. For flere tiår har noen av våre legemidler blitt produsert nettopp her. Og hva kan dette bety for beredskap? Det mange måter å bygge norsk beredskapsproduksjon på. Grunnen til at jeg mener at en sterkere norsk helsenæring avgjørende for å få det til, at det komplekst å produsere legemidler. Det ikke sånn at hvis man kan produsere ett legemiddel, så kan man produsere alle. Det ulike krav, det ulike produksjonsmetoder og utstyr, og ikke minst så skreves det spesialistkompetanse. Så derfor så bør beredskapsproduksjon gjøres i samarbeid med dem som allerede produserer i en normal situasjon. For jeg ser det som usannsynlig at Norge skal kunne bygge opp beredskap i form av lokaler som skal stå tomme frem til neste krise. Det mener jeg vil være veldig vanskelig å opprettholde. Så derfor så mener jeg at vi må spille på den kompetansen vi allerede har i Norge og de produsentene som allerede her. Og så i tillegg så må vi jobbe for å tiltrekke oss mer produksjon til Norge i form av oppstartsselskaper som starter produksjonen sin her, eller internasjonale selskaper sånn som Abbvie som velger å legge produksjonen her. Og for å få til det så må det bli attraktivt å drive helsenæring i Norge. Og da vi avhengig av et hjemmemarked som tar innovasjonen i bruk, og vi avhengig av tett samarbeid mellom det private og det offentlige. Så jeg mener at en bred norsk helsenæring med mange aktører og mye forskjellig kompetanse den beste beredskapen vi kan bygge for neste krise. Og så kan vi håpe at covid-19 den siste pandemien som treffer, men uansett hvilken krise vi står oppi, så det ingen tvil om at gode helsetjenester vil være avgjørende for å komme ut av det på en god måte. Så derfor så ser jeg frem til diskusjonen vi skal ha etterpå, og så sier jeg takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Kirsti. Med meget god erfaring fra legemiddelområdet skal vi nå høre Sveinung Stensland fra Høyre,
sitt syn på legemiddelproduksjon I Norge når krisen over. Vær så god, Sveinung. Jo, takk. Norge har jo en stolt tradisjon når det gjelder produksjon av legemidler og andre avanserte produkter. Og så var vi så heldige at vi fant olje, og det tok jo overalt. Bare et eksempel, når jeg begynte å studere farmasi, så mobba de meg, de gikk på gymnasiet med, liksom at du skal gå på universitetet for å være butikkdama. For det var jo det stempelet farmasien hadde en stund. Men så har vi klart å øke anseelsen igjen til farmasøytisk sektoren, og vi ser jo nå at nå det igjen litt tøft å drive med dette, fordi en kan kalle det for life science, og lage et kluster og binde det på noe større. Og egentlig det største endringen de siste årene har jo vært at han gått fra helse som en utgift til helse som en mulig inntekt. Det skjedde før pandemien, men også er vi på dette som en del av en beredskapstankegang. Jeg tror aldri vi kan bli selvforsynt av annet enn enkelte ting. Og jeg tror en beredskap, produksjonsberedskap vil være nyttig for enkelte ting. Man må alltid ha et åpen dør ut og hente ting inn og frem og tilbake. Og det viser seg jo etter i fjoråret at det ikke bare Asia som problemet med få produsenter der, men det også store problemer internt i Europa. Med produksjonskjedene for svake. Internt i Europa. Så det jo muligheter der, både I bransjen I måten de jobber på, med ledetider og alle tingene, men også at det plass til mer produksjon i høykostland. Så det et mulighetsrom. Mitt ønske jo at vi skal ta tak I de produksjonsmiljøene som finnes, og gjøre det sterkere, samtidig som Kirsti Nyhus inne på, at den trekker til seg mer produksjon til Norge. Når det sagt, så tror jeg at helseindustrien kan være så mye mer enn produksjon. I en del debatter så ja, nå skal vi få en helseindustri I Norge først og fremst det har vi men når vi skal få en ny helseindustri så handler det om å lage ting vel, helseindustri så mye mer vi har mange folk som jobber med helseindustri I dag som driver med utvikling og forskning og alt mulig I skikkelig high end som ikke produserer noen ting som helst produkt fysisk men de produserer jo likevel legemidler Det det ene. Men hvordan jeg ser for meg det her? Jeg har ikke tro på at myndighetene skal plukke vinnere opp I det her. Jeg har tro på at vi skal hjelpe de selskapene som vil og som tør satsa. Jeg har tro på at vi får en, til slutt, kanskje en gang, en forvaltning som ikke ser på industrien som noen som bare skal hente penger ut av fellesskapet, men faktisk industrien noen som bygger fellesskapet. Jeg har tro på at vi også skal få styrke det siste legemiddelmålet, nemlig forskning og innovasjon. Der synes jeg ikke vi har lykkes. Det faktisk det jeg minst fornøyd med. Nå det jo på slutten av min andre periode på Stortinget, det jeg minst fornøyd med, at vi ikke har klart å få alle de der legemiddelpolitiske målene opp på samme nivå. For det faktisk et stort problem, vi skal runde av med det, at Norge ikke god nok til å ta tak I norske ideer og norske innovasjoner på helsefeltet. Og for å lære av olje der jeg kommer fra, så det veldig kort vei fra en garasje på Jæren til produksjon I Nordsjøen. Hvis en entreprenør på Jæren finner på noe smart, så tar det ikke lang tid, for dette her produksjon I Nordsjøen. Og det jo veldig ofte, altså utviklingskostnader I Nordsjøen jo skattemotivert som det holder. Hvorfor kan vi ikke ha det sånn at det like kort vei fra labben til pasienten I Norge, som det fra garasjen på Jæren til oljeboring I Nordsjøen? Det kan være et hårette mål for neste periode. Takk skal du ha, Sveinung, så langt. Veldig bra. Vi jo ikke flere enn at det skulle være mulig å unngå håndgemeng om mikrofonen, men har dere spørsmål, så begynn å tenke. Vi har tid til det, hvis noen lurer på noe. Mikrofonen står rett her. Hanne Mette, ut fra det du nå har hørt, noen tanker sånn litt der oppe? Ja, det jeg synes spennende I det vi har snakket om nå, jo akkurat dette som også Sveinung var inn på, at vi har en helseindustri. Det ikke sånn at vi skal bestemme oss for om vi skal ha en helseindustri eller om vi skal ha produksjon I Norge. Vi har en helseindustri, vi har produksjon I Norge og vi har eksport. Den siste Menon-rapporten sa at vi har 26 milliarder. I år det vist et ganske godt hopp, så vi nærmere 30 milliarder eksport fra helseindustri allerede. Fisk, som har vært et satsningsområde I umiddelige tider nærmest, har en eksport på rundt 100 milliarder. Det vil si at helseindustri, som egentlig ikke har vært et satsingsområde, det faktisk ikke mindre enn cirka en tredjedel av fisk.
Vi liker gjerne å finne fram litt tall og sammenligne oss med andre land. Og de landene som vi alltid sammenligner oss med, det jo Sverige, Danmark, andre nordiske land blant annet. Vi veldig like i styrker og fordeler, og vi har mange av de samme forutsetningene. Og ser vi til Danmark for eksempel, så har de en 20 ganger høyere eksport på helseindustri enn det vi har. Og når man ser på forutsetningene, antall beboere i de forskjellige landene, antall universiteter, antall publikasjoner, så det ganske likt, men så begynner det å skille seg ad. Antall patenter, antall selskaper, antall produksjonsselskaper og eksporten. Og jeg tenker jo at det ikke sikkert vi skal opp på 20-gangen helt, men det også et fint og håret og ambisiøst mål, at man strekker seg i den retningen, for det tenker jeg at det viser faktisk hva slags potensiale et land som oss kunne ha, hvis vi velger å satse på det. Det der de reelle ambisjonene bør ligge? Ja, det synes jeg faktisk. Og tilbake til dette med oljeindustrien også, at vi har vært fantastisk heldige som har hatt olje. Det har vært forvaltet på en fantastisk god måte, etter mitt synspunkt. Men vi vet jo at den nye eksportmiksen vår, den må se annerledes ut. Jeg lette i Harvard Complexity Index etter andre land som har en så ensidig eksportmiks som Norge har. Rundt 60% av eksporten vår har vært olje. Og de landene jeg fant da, det var Angola som også produserer olje, eksporterer olje, og Uruguay som eksporterer kjøtt og bananer. Ingen av de vanlige landene som vi sammenligner oss med har en så ensidig eksportmiks. Ser vi på Sverige, Danmark, Tyskland, Nederland, USA, UK og så videre, så det et lappeteppe av ulike industriområder som mye, mye mer robust enn det man har når man har en svært stor industri. Og det dit vi skal, og der tenker vi at helse- og livsvitenskap kommer til å bli en god lapp i det robuste, nye lappteppet av eksportindustrier. Har du en replikk, Sveinung? Nei, bare til dette med olja, så det i tillegg for å gjøre det verre, så altså kontantstrømmen fra Nordsjøen normalt og cirka, jeg vet ikke, rundt bedre, men cirka 250 milliarder i året, som liksom, så kommer tuttler og går av oljevirksomheten. Men i tillegg så jo avkastningen, den avkastningen av oljefondet vi bruker, omtrent like stor, så vi er ferdig med å bli. Altså, du snakker om 30 milliarder på legemidler, men vi henter altså inn størrelseorden 250 milliarder kroner i avkastning fra oljefondet hvert år, som i Sverige med å bli ganske mye likere disse gulfstatene. Og så er det en annen ting, er at nå jeg la ut på Facebook til valgkamp, altså, det strømmer jo inn med eksportinntekter. Vi setter jo ny all-time high i eksportinntekter i juli, men klart brorparten av det er jo olje og gass, og gassprisen i år er 4 ganger høyere enn i fjor, men nå driver russerne bygget et nytt rør til Europa. Og snakker du med de som kan gasseksport, så kan det være at gassen for Norge ikke er verdt noen ting om noen få år. Så det er en punkt der kontantstrømmen fra Nordsjøen synker fort, det kommer ganske nærme. Men det som feilen, som mange gjør, og som jeg god hører ikke her, men når life science-folk og andre vitenskapsfolk snakker om olje, så tror folk at det er oljeboring, at du stikker et hål ned i Nordsjøen, og så kommer det opp denne honningen fra. Det er high-tech, altså. Så det vi kan gjøre, og det har vi jo begynt med, et prosjekt i Stavanger som heter Pumps & Pipes, blant annet. Den teknologien som de bruker offshore kan også være anvendbar for life science. Og da har vi et stort fortrinn, og det er jo det som har skjedd nå med, det blir litt sånn foraktfullt at vi bruker så mye penger nå på grønn energi og fornybar energi og sånn. Men det er jo det som skjer der nå. Der jeg kommer fra, så har vi et verft nå som har 2000 mann i arbeid. 40% av ordrereserven der handler om fornybar. Havvindprosjekter, ikke i Norge, i utlandet. Det er de samme oljefolkene, de som kan lage ting sånn, samme ingeniørene, bygger nå high-tech utstyr, fordi vi er best på det. Og der tror jeg også på at vi politikere kan spille en roll, men ikke minst industrien selv. Altså, du som jobber i Abbey, det at vi har noen av de beste ingeniørene i verden, de finner, altså de borer ting 3000 meter ned i bakken, litt til høyre og litt til venstre, så får de ut et reservoir. Den teknologien der er et fortrinn som Norge kan bruke. Og det er gutta der, eller gutta, unnskyld, men det er jo mye mannfolk, men den gjengen er veldig omstillingsdyktige, kan man trygt si. Så det må vi ikke glemme, vi må ta utgangspunkt i de fortrinnene vi har. Men du, nå har jo du holdt på i det feltet her en god stund. Hvordan synes du, er det bra fart i tilløpet? Det blir
Jeg synes, jeg pleier å si at det blir mye prek og mye konferanser og sånt, for du treffer jo folk som bare gjør det, og så treffer du folk som sitter på konferanser og sier at dette er vanskelig. Så jeg er blant annet han karen oppe i Vestvågøy med på Steam, for eksempel. Han ler jo litt foraktelig. Han har sikkert fått noen penger nå, men han ler jo litt foraktelig av de nede i Oslo som sitter og snakker om vi skal lage vaksinefabrikk. Jeg har en fabrikk, sant? Men han lager da bakteriofager, sant? Så jeg tror nok at noen er litt for opptatt av å vente på at noen andre skal gjøre noe smart. Og så er det noen som virkelig bare lykkes. Og da har du jo sett for eksempel eksempler på sånn som på Curida og det som Bayer holder på med. Sånn, så er det jo en del firma som virkelig gønner på uten at de venter på en plan. Og så synes jeg, det var et møte her i går, at det kanskje noen var, det var litt sånn nedslående satt når liksom, NHO snakker om vi trenger en plan. Altså, nå har det akkurat kommet en stortingsmelding om helsenæring. Og så er det ditt plan og ditt plan. Det er ikke planer vi trenger å komme i gang. Men tempoet er jo bra, og tallene viser at eksporten øker, antall ansatte øker, kliniske studier ser ut til å være en positiv trend, så det er jo mye positivt. Men så har vi fått oss en vekker nå på grunn av blant annet beredskapssituasjonen. Og det var sårbart, altså, det må jeg bare si. Så Norge måtte jo levere narkosemidler til Sverige. Vi lånte ut, og da tok Norge en gamble, men svenskene lå jo der, de hadde masse folk på respirator, så ikke fikk medisiner. Det var en beslutning da. Og når vi så på hele, og hadde vi fått samme smellen som Sverige, så var det mer så hadde manglet de midlene. Så vi fikk jo avdekket faktor på det. Dialysemidler holdt vi på å gå tomme for. Og tenk dere situasjonen, der tusenvis av pasienter ikke kunne ha dialyse. Det var i fjor. Insulin, vi hadde beredskapsplaner for insulin, det ble hamstring. Da hadde vi jo tett dialog med. Altså, vi hadde altså nødplaner, dette er ikke helt offentlig, men ingen fra pressene, men det finnes jo nødplaner for et samfunn uten insulin, hvordan skal man håndtere det? Så vi var der i fjor. Men den største disrupsjonen i forsyningskjeden var sluttbruker som hamstra, altså. Det var det største problemet. Men nå snakker vi på vidden her, ikke? Du, Hanne-Mette, vi må jo nærme oss det store spørsmålet. Hvordan? 20-gangeren er ikke gjort i en feil, dette. Nei, definitivt. Og det er jo svaret igjen som alltid, at det er ikke én løsning for å komme frem til det. Her er det mange faktorer som spiller inn, som kan hjelpe oss i den retningen. Vi vet at vi har ca. 3,5 milliard i forskning hvert år, livsvitenskapsforskning, gjennom forskningsrådet. Potensialet for næringsutvikling fra den forskningen er mye, mye større enn det vi tradisjonelt har hentet ut her i Norge. Igjen så ser vi gjerne til Sverige og Danmark. Jeg husker også tilbake til da jeg startet karrieren min. Da var vi, ikke helt presist, men nesten, to biotech-selskaper i forskningsparken. Nå er det 3 inkubatorer der med flere 100 bedrifter. Det sier noen ting om det som har skjedd på disse 20-30 årene. Gründer intensiviteten, ønske om å bidra, det å tørre å legge ut på en sånn reise, støtteapparatet til de som er på vei ut, hvordan man kan hjelpe dem til å forstå hva de ikke forstår. Det er gjerne det handler om også i tidlig fase. Kapitaltilgang er viktig. Det å få norske investorer til å være med på reisen. Vaxibody ser vi nå, det er jo det høyest verdsatte biotech-selskapet på Oslo Børs, og det er fremdeles en stor grad av norsk eierskap. Det er viktig. Ser vi til Danmark, så har de jo en av insulin. Novo Nordisk har bygget på det. Det er etablert en stiftelse som er med på å videreutvikle den danske helseindustrien. Tenk hvis, dette er en av mine drømmer da, tenk hvis vi kunne fått til noe lignende her i Norge. En stor suksess som kan bygge et Evergreen Fond som kan virkelig være med på å booste den norske industrien videre. Kirsti, hvordan kan større legemiddelfirmaer bidra? Jeg tror at vi har veldig mye å bidra med for å bygge næringen. For det første så har vi har god kunnskap. Mange av oss jobber i internasjonale selskaper. Vi kan bidra med, vi kan si noe meningsfylt om hvordan det løses andre steder, hvordan Norge er annerledes.
Vi kan si noe om hva som skal til for å tiltrekke oss investeringer her. Og så sitter vi jo på spisskompetanse på hvert vårt område, sånn at vi kan bidra med bredden. Og så bidrar vi jo selvfølgelig da med arbeidsplasser. Og så er det jo de løsningene vi produserer, det er jo løsninger for en bærekraftig helsetjeneste, og så er jo vår tilstedeværelse også bidrar i beredskapssammenheng, som også Stensland var inne på. Sånn at, så jeg tror vi har veldig mye å bidra med, og derfor så ønsker vi å være en del av dette. Og det har jo vært pekt på det, dette private og offentlige samarbeidet, at vi jobber med dette sammen. Da har vi mye å hente ut, tror jeg. Men hva har vi her da, som er attraktivt for AbbVie og de andre store selskapene? Hva vi har her? Jeg mener jo, som jeg sa innledningsvis også, at det å bygge helsenæring her, for vi er konkurransedyktige på kompetansen vår. Vi har stabile, gode forhold. Så forholdene ligger veldig godt til rette for å satse her, men det vi kanskje mangler, og som også helsenæringsmeldingen var litt inne på, og som, hvor vi ikke er helt til mål, er jo dette med at for å tiltrekke seg investeringer her, så må vi jo ha et attraktivt hjemmemarked, så vi må jo sørge for at innovasjonene våre blir tatt i bruk. Det er jo satt på agendaen, vi hører jo politikernes side, vi hørte Stensland side i går også, at vi skal være en god innkjøper. Der er det mye gode tanker, tror jeg, og det er veldig åpent for at vi skal begynne å diskutere dette nå, men der må vi komme litt mer i gang og bli mer konkrete, tenker jeg. Og også vi er også godt i gang med å få endret kulturen for privat og offentlig samarbeid. Der ser vi mye forbedring, særlig på det politiske nivået, og så har vi fortsatt en jobb å gjøre i klinikken og i byråkratiet. Fire virkemidler i legemiddelmeldingen. Du er ikke helt happy med hvordan de vurderes opp mot hverandre, hørte jeg? Nei, det er jo sikker tilgang, sant? Lave så mye pris. Ja, jeg er så dårlig på å huske ting. Det er derfor jeg ikke liker valgkamp, og du skal huske alle disse slagordene. Men et av de er i forskning og innovasjon, og det blir ofte lagt litt til sist. Jeg nevnte i går, altså, dette med mitt første besøk etter jeg kom på Stortinget til en bedrift, var hos Fotokør, som ikke kom inn i Tyskland, fordi norske myndigheter ikke brukte deres produkter og sånt. Så det er en tung materie, sant? Og det er jo klart, vi har en fantastisk forvaltning i Norge, men de er den konservative, og ser, altså, det er en ting som slår meg, altså, jeg har jo jobbet i et tysk konsern, som jeg tror er større enn AbbVie, faktisk, systemet der. Og vi tok investeringsbeslutninger rett som det var, og det var sånn kontrollspørsmål som jeg fikk, som jeg ville ha 150 000 kroner til en utstyr. Og sånn, ja, hvis det var deal og bare bok, hadde du gjort det? Ja. Kjør på. Altså, sånn tok vi beslutninger der, selvfølgelig, men dumme du ut, fikk jo beskjed. Men i offentlig sektor, så er jeg så veldig redd for å gjøre feil. Jeg er så veldig redd for å gjøre feil, veldig redd for å bruke litt for mye penger, veldig redd for å satse, sant? Så ser jeg bare hvordan vi jobber i en kommune i stund, sant? Jeg fikk en spekepølse til jul, jeg holdt på å le meg helt. Spekepølse, kan du ikke ha en fest, sant? Altså, da kan ikke du. Men, altså, de er så redde for sånne ting. En av de ikke er redde for er å ansette folk. Og det er jo det som koster penger, sant? Så men å ta i bruk en ny teknologi, og det er farlig, for det koster penger, men de kan ha 40 mann som utreder de i et år. Det er et annet budsjett. Og det er en sånn tankegods som stopper litt grann. Men jeg har bare lyst til å ta tak i en ting, hvis vi snakker om life science og norsk muligheter å bygge på det vi har. I min, der jeg bor, så er, jeg tror det er verdens største alginatfabrikk, som DuPont eier nå, tror jeg. Det lager alginat som en viktig innsatsfaktor til farmasøytisk industri, men produktet Gaviscon, som er ganske stort, virkestoffet, det produseres i sin helhet i fastlandskammer, rett sør for Haugesund. I vår, så fikk en annen tare høres så kjedelig ut, men fantastisk, fikk altså tilsagn på ganske stor sum fra EU. Og det avstedet kommer Borregaard, sammen med Hatteland, som er en stor lokal investor, har gått inn med, jeg tror det er 460 millioner kroner, for å bygge en ny teknologi for å utvinne alginat og andre polysakkarider fra tare til farmasøytisk industri, blant annet. Og det bare skjer mens vi sitter her og snakker. Det er jo life science, men vi ser på det som tare. Sant? Så man har, det er sånn at der du jobber på naturlige
fortrinn, der skjer det ting. Så kan man si, ja, men hvorfor skal vi bare lage alginaten? Hvorfor skal vi ikke gå videre? Jeg jobber i min start på min karriere i en produkt som drev med rekeskall og biopolymerer for rekeskall. Og vi fikk jo utrolig gode priser for de mest avanserte produktene. Helt til vi er konkurs da, men det er en annen historie. Men vi har en del ting i Norge som ikke snakkes så høyt om. Og life science er, det trenger ikke være siste skrik vaksine eller siste skrik immunterapi. Det kan også være mer enkle molekyler og enkle ting. Sammen også denne debatten og den neste vi skal ha, som også går på andre deler av life science. Og det er også en av grunnene til at vi som klynge ser at dette er spennende å jobbe på tvers av de tradisjonelle industrisiloene. Man trenger prosesskompetanse, man trenger forståelse for råstoffet, som spenner helt fra høsting av et råstoff og fram til en industriell utnyttelse. Så på rekesiden så sier du det at tidligere så fisket de opp rekene, pilte de og puttet rekene i boks, ikke sant? Nå piller de rekene, så kaster de rekene over bord og tar med seg rekeskall inn, for at det der verdiskapingen ligger. Og det sier også egentlig noe om, det jo ikke helt riktig, men det sier noen ting om verdiskapingspotensialet. Man kan se når man ser på det som tidligere var avfall, som er høyverdig protein eller biologisk materiale, og kan utnytte det til andre ting, og som det faktisk kan ha medisinsk bruk i spissen på verditrekanten. Og bare se hva Borgård får ut av tømmerstokkene. Det er mye mer enn 2x4. Mm. Og der er vi tilbake også til dette med det privat-offentlige partnerskapet, at det er et kjempepotensial for nye løsninger. Når vi snakker om dette med beredskapsproduksjon og hvordan man skal klare å være klar for å produsere hva det nå er vi kommer til å mangle i neste pandemi. Kan hende det er en vaksine vi skal ha, det kan hende det er antibiotika vi går tom for, og det kan hende at det er infusjonsvesker eller andre ting vi går tom for. Og for å kunne være beredt det, så må man ha samarbeid med de som har produksjon i dag. Så den eksisterende industrien må være i tett partnerskap med det offentlige for å kunne klare å være beredt til det vi ikke vet som kommer neste gang. For oppsett av den beredskapsproduksjonen er i hvert fall dere veldig opptatt av. Hvordan tenker dere andre at det burde være? Jeg tenker at, som jeg var inne på, så at beredskapsproduksjon er utrolig viktig at man legger det i samarbeid med de som allerede produserer en normal situasjon. Fordi det er mest hensiktsmessig, fordi at det er, som vi snakket om, komplekst. Og det krever mye å holde produksjonen oppe og ved like. Så det tror jeg er den mest hensiktsmessige måten å gjøre det på. Jeg tror, som Kirsti sier, så jeg fikk en god idé av et LMI-medlem som vel har blitt lansert og i ferd med gjennom det også. Kjøper over av de mest krevende eller mest kritiske produktene, har de på lager, og så har avtaler med eksisterende produsenter som kan bare fort stille om på det, og så har feilene alt klart, og så bare setter i gang. Det er en ting, og så er jo jeg skeptisk, da, i likhet med mange med det, og det er ikke mye verdiskaping i å ha et beredskapslager. Det er mest verditaping. Sant? Altså nå skal vi jo bygge opp lager. Det må vi gjøre av politiske grunner og beredskapsgrunner. Det er en vei å gå, men beredskapsproduksjon. Vi kan ikke produsere bare for å produsere. Sant? Så det må jo være noe som er running-produkter. Og så vet vi aldri hva vi går tomme for. Og det er sannsynligvis sånn at det som vil få størst impact først, er hvis vi går tomme for insulin sånn over hele linjen. Nå finnes det jo mange analoger. Nå har jo både Kirsti og meg kjenner folk som har veldig god peiling på diabetesmarkedet, så det er god kontroll på den forsyningskjeden i verden. Men hvis det skulle skje at vi blir tomme for insulin, så vil jo det være akutt kritisk, og det vil vi jo aldri kunne klare å produsere selv, for eksempel. Jeg mener jo at altså det er klart det kommer en ny pandemi, men kan jeg for noe? En ting er livsstilssykdommer som kommer til å ta knekken på oss til slutt som samfunn, men det er jo antibiotikaresistens som er den store utfordringen vår. Og da er det akkurat det samme. Da. Hva antibiotika er det vi skal produsere? Da? For vi vet jo ikke hvor resistens blir om noen år. Men det er jo det som er det er alle som jobber med dette, alle som har politisk ansvar rundt dette, det er jo det som må være hovedutfordringen. En ting er at man får tak i antibiotika, men det er jo antibiotika som virker.
Så jeg skal på en debatt i kveld om det. For der har vi har ikke sovet i timen. Norge har gjort mye bra, men vi har ikke kommet langt nok internasjonalt i å samarbeide om å få på plass nye metoder for å møte resistens. Og det internasjonale samarbeidet har vi jo sett viktigheten av, ikke minst under pandemien. Og hvis vi ikke stepper opp nå og bidrar, hvilket lys setter det Norge i? Vi kan ikke bare hente, vi må sannsynligvis gi noe. Altså, men Norge har ingenting overhovedet å skjemmes for når det gjelder å bidra internasjonalt på vaksiner. Vi har i utgangspunktet etablert CEPI sammen med et par andre som har litt mer penger enn oss. Vi er sterkt inn i COVAX, det globale fondet går vi inn med, jeg tror det 2 milliarder avtaler vi har nå. Så Norge en vaksinestormakt, og det som irriterer meg litt er at rett før pandemien så satt vi i gang litt temmelig, men jeg satt i gang nå. For vi skal prøve å få utnyttet denne internasjonale, vi har veldig stor anseelse internasjonalt som en giver av vaksiner. Men at vi kunne få noe kommersielt ut av det og starte vaksineproduksjon i Norge, men det bommet litt på hoppkanten der. Har du noen flere detaljer der? Det er ikke detaljer annet enn at jeg hadde, altså når det er sånn at når du, jeg som politiker blir kontaktet av de store internasjonale organisasjonene som driver med vaksinearbeid, fordi Norge en vaksinestormakt, og hvordan vi skal jobbe videre, og de vil ha mer penger ut av Norge, så tenker jeg, hei, vi har jo en industri som kan lage vaksiner, hvorfor kan vi ikke bygge videre på det? Derfor så var jeg veldig glad i det der vaksineinitiativet fra Norsk Industri og LO. Og vi fikk jo til slutt et enstemmig stortingsvedtak etter litt. Opposisjonen og oss jobbet godt sammen. Vi ble slept. Ja, det er jo sånn, regjeringspartiet er ikke alltid like glad i å sette i gang nye ting. Derfor så fikk vi et enstemmig vedtak før sommeren nå, om at regjeringen skal gå i gang med å søke et vaksinesamarbeid for å bygge vaksineindustri i Norge. Men så spørsmålet, hvilke vaksiner skal de lage? Skal en lage klassiske vaksiner, skal en gå inn i mRNA-vaksiner, skal en gjøre sånn og sånn. Men det er et faktum at før korona, så var den begrensende faktoren på vaksinasjonsprogrammene i den tredje verden, var produksjonskapasitet. Og det vaksinene som blir levert til Afrika, de blir satt. De har faktisk høyere vaksinedekning i Afrika på barnevaksinasjonsprogrammet enn vi har i Europa. Fantastisk oppslutning om det. Og vaksiner er jo veien ut av mye. Kan holde et foredrag om det jo, men det feil debatt. Skal gjøre det om, vet du. Der vi også litt tilbake til dette med at vi har helseindustri, og det ikke sånn at vi skal beslutte oss til at vi skal ha vaksinekompetanse her i Norge, for det har vi faktisk, akkurat som du påpeker. Vi har også vaksineeksportindustri, og mange produsenter og selskaper som utvikler. Så Vaccibody, som har både en kreftvaksine og en koronavaksine under utvikling, de har en plattform hvor de egentlig bare kan ta ut noen få byggeklosser, noen få legoklosser, og sette inn det som skal til for å treffe neste varianten eller den neste varianten. Pharmac produserer fiskevaksiner. 7 av 10 oppdrettsfisk over hele verden vaksineres med Pharmac sine vaksiner. Det er ganske imponerende tall. De er på markedet allerede. Steam, som du nevnte i Leknes, holder på å bygge en bakteriofagfabrikk. De er i første rekke rettet mot fisk. Men hvis det fungerer på fisk, så fungerer det også på andre dyr, inkludert mennesker. Så vi har mange selskaper som utvikler. Vi har en fantastisk forskningsbase på universitetene. Så her igjen så er spørsmålet, skal vi ha den passestor, eller skal vi ha den skikkelig solid. Og det er også dette med tilrettelegging for industri. Og det er også på nasjonalt nivå og regionalt nivå. Spør du ordføreren Lindesnes hva det har betydd å ha GE Healthcare i Lindesnes, så tror jeg du vil få et svar som ordførere mange, mange steder i landet ønsker seg, egentlig. Det er arbeidsplasser, det er ringvirkninger, en fabrikk sysselsetter 3 ganger så mange mennesker utenfor fabrikken som i fabrikken. Så dette er positive ringvirkninger ute i distriktene i Norge. For det er ikke sånn at alle disse fabrikkene havner i Oslo heller. De havner rundt forbi på forskjellige steder i landet. Så dette er også distriktspolitikk. Å få kunnskapsbaserte arbeidsplasser tilbake i distrikter også. Det kommer en ikke uviktig dag i september, Sveinung Stensland. Hva kan vi regne med de neste 4 årene? Hva kan du love oss? Jeg
Jeg snakket med sjefen til Rødt Grung i går, Jonas Gahr Støre, så sa jeg driver ikke med valgkamp. Jeg har liksom samme tempo hele veien. Så jeg lover ikke noe mer nå. Men, vi kommer til å fortsette i det samme sporet, jobbe med en kulturendring, få ting på plass, for det har jo skjedd veldig mye de siste årene. Jeg er faktisk veldig, jeg skal ikke slås på brystet og skryte, men jeg er veldig fornøyd med mye av det som regjeringen har levert, mye av det man har fått til, og så er jeg ikke fullt fornøyd med alt, men sånn er det jo, for det er mange mennesker tas. Men jeg tror jo at en del av de prosessene som satt i gang vil gjøre at flere vil lykkes. Jeg tror også at mye av den forskningen som går nå vil lykkes, og det blir mye bedre samspill enn har fått mellom klinikk og kommersielle krefter på utviklingssiden vil bære frukter. Og så er det sånn at man har flere investormiljøer som ser verdien av dette. Altså senest siste uka så leste jeg om hva det gjelder den som han er vel inne i Vaxibody og har liksom tjent penger på dette. Sant? Og det er klart, det er jo en viktig del av det hvis ikke vi får et kapitalmarked som anerkjenner dette, så vil det være vanskelig å bygge opp norsk industri. Men jeg håper og tror at vi får minst en eller to store internasjonale etableringer i Norge med produksjon. Det kan skje en vaksine, men jeg vet jo andre selskaper som jobber på. Og bare et eksempel forbi batteriteknologien. Nå har jo han, Fredrik Hauge har jo noe på gang her, men det er jo blant annet Panasonic leter jo nå etter en plass å bygge batterifabrikk i Norge. Og det er stort sett tre kriterier. Det er tilgang på strøm selvfølgelig, og så er det tilgang på arealer. Men det siste kriteriet er tilgang på personell. Og det må vi ikke glemme. Det er en fabrikken der som kanskje kommer der jeg bor. Vi jobber jo litt med det. Det er snakk om 2000 arbeidsplasser. Og det betyr, som du sier, kolossalt mye. Og den næringsstrukturen vi har på Sør-Vestlandet, så er jo disse her hjørnestensbedriftene. Hvis det går dårlig, så går det dårlig i samfunnet. Går det bra, så går det bra i samfunnet. Du kan lese det ut i alle statistikker. Du kan lese det ut i voldstatistikker. Du kan lese det ut i boligpriser. Alle statistikker. Hvordan det går med nøkkelbedriftene. Så derfor er jo jeg skjønner jo det du sier om Lindesnes. Mens i Stor-Oslo så drukner de jo opp i et... Ja. Så det er derfor vi bygger videre på ting som vi allerede kan litt om. Og prosessindustri kan vi i Norge, altså. Og legemiddelproduksjon er prosessindustri. En siste utfordring fra Life Science Cluster til Sveinung Stensland inn i neste fireårsperiode. Da vil jeg tenke både helseindustri og livsvitenskapindustri egentlig, at vi har en lang tradisjon for å skulle være næringsneutrale i alle virkemidler. Samtidig så ser vi at nye satsningsområder kommer opp uten egentlig å ha rot eller bunn i hva vi har av industri allerede. Når vi skal bygge den nye norske eksporten, så tenker jeg hvis du holder hånden over den biten som er oljeindustri og ser på alle de tingene man har, det er der vi skal bygge styrkene nå. Det kommer til å komme nye ting. Livsvitenskap kommer til å være med på både inkrementell innovasjon og radikal innovasjon. Det kommer vi jo tilbake til i det neste innlegget også. Men det å legge til rette for kunnskapsbasert eksportindustri, det tror jeg kommer til å bli kjempeviktig. Både det å få ideer fram til løsninger på markedet, men også det å tilrettelegge for at produksjonsbedrifter kan bli her i Norge. For det er det som skaper eksportinntekter. Og som er det som skal, så vi rett og slett skal leve av i fremtiden. Og det er da det blir denne treenigheten med både å løse problemer, øke verdier og skape arbeidsplasser. Ja. Hva kan Stensland gjøre for AbbVie? Det jeg ønsker meg er at vi nå fremover ser klare ambisjoner, også fra det offentlige, på innovasjon og utvikling. Og så som Sveinung var inne på, at vi, når vi har fire legemiddelpolitiske mål, at vi ser at det er balanse mellom de fire, og at det ikke bare er fokus på pris. Så en klar ambisjon om også fokus på innovasjon. Der er vi godt i gang, men det er liksom det jeg ønsker meg. I tillegg så trenger vi da, for da får vi et sterkt hjemmemarked, og så trenger vi flere gode arenaer for privat og offentlig samarbeid. Vi ser noe av det på Connect og på andre områder, men vi trenger flere arenaer. Bra. Takk skal dere ha. Vi skal bytte førsteelver, som det heter. Hanne Mette, du kan bli sittende. Dere andre er dimitterte. Tusen takk. De kan jo få seg en applaus.
Veldig bra. Og så må vi sikkert gjøre et mikrofonskifte. Var du på plass, og neste delen av denne møtet har vi kalt naturlig sirkulært. Og med utgangspunkt i at vi har utnyttet de ressursene vi har her på jorda på en måte som den kanskje ikke tåler helt, så må vi endre måten å tenke ressursutnyttelse på. Løsningen kan vi finne i naturen, noe vi skal komme inn på om litt rann, i de livsviktige kretsløpene, som går i en evig runddans, der ingenting går til spille. Det var en fin formulering, ikke sant? Ja. Intet avfall er målet. Og med det så skal vi gi ordet straks til den som har sine daglige faglige dypdykk i akkurat det. Nå har du lyst til å komme med en kjapp innledning for å sette scenen, Hanne Mette. Ja, det kan jeg gjerne også gjøre. Så jeg reiser meg opp, ja. Som du sa, ja, vi bruker ressurser i en takt som ikke er bærekraftig. Jordas ressurser for 2021 var oppbrukt 29. juli. Så nå er vi egentlig på overtid og bruker ressurser som vi burde spart til neste år. Vi utnytter biologiske ressurser på en måte som jorda faktisk da ikke tåler, og vi må endre måten å tenke på. Løsningene kan vi finne i naturen selv gjennom da livsvitenskap, benytte, utnytte, lære av de livsviktige og livsvitenskapbaserte kretsløpene. Og hvordan kan vi da sikre at livsvitenskap finner sin plass i det grønne skiftet og bidrar til en omstilling som skaper høyere verdier, for eksempel da av restråstoff. Inkrementell innovasjon, det betyr å finne litt bedre varianter av det vi gjør allerede. Og det hører vi egentlig mye om i Arendalsuka også denne uka her. Samtidig så vet vi også at radikal innovasjon, forskningsbasert innovasjon, av og til er de løsningene som skapes, som er helt nye måter å gjøre det på, og som kanskje går om de tradisjonelle verdikjedene og løser problemer på en bedre måte. Vi kommer til å trenge begge. Skal vi bruke mindre plast i innpakning, eller skal vi bruke helt nye materialer som er like nedbrytbare som maten vi spiser? Skal vi skipe fôr til dyr og fisk fra andre siden av jorda, eller kan vi lage god nok kvalitet her hjemme? Har vi kontroll på proteintilgang for mat og fôr? Kan vi skape nye bærekraftige kilder? Morgendagens forskere og bedriftsledere er dagens studenter. Hvordan kan vi gjøre dem rustet til å møte den hverdagen som de må jobbe i? Skal vi skape 5, 10, 20 000 nye arbeidsplasser, så er mange av de dagens studenter. Det vil være helt nødvendig at de også er problemløsere, som jo er titlen på foredraget vårt i dag. Og i The Life Science Cluster så har vi fokus på å bruke teknologi og skape muligheter på tvers av industrisiloer. Og eksempel, restråstoffprosessering. Skal man sitte og gjøre det i hver sin silo, eller skal man lære av hverandre på tvers og løse problemene raskere og på en smartere måte? Så da gir jeg ordet tilbake til deg igjen. Skal vi flytte oss til det som heter Norges Miljø- og Biovitenskapelige Universitet. Vi skal høre fra prorektor Siri Fjellheim. Vær så god. Takk skal du ha. Takk for muligheten til å komme og snakke her i dag.
Som konferansieren sier, så jeg prorektor, og jeg prorektor for forskning og innovasjon ved Norges miljø- og biovitenskapelige universitet, NMBU. Og NMBU, vi ganske lite universitet. Men vi har et veldig bredt spekter av fag, fra landbruksfag, biovitenskap og landskapsarkitektur, til veterinærmedisin, økonomi og teknologi. Og veldig mye mer også. Så vi godt skrudd sammen for å løse problemstillinger innen det temaet som vi snakker om her i dag. Og det som forener alle disse fagene, og som på en måte oppsummerer NMBUs prosjekt, det at vi nesten utelukkende jobber med livsgrunnlaget på planeten vår. Vårt mål å utvikle kunnskap som kan være med å løse bærekraftsutfordringene. For å klare det, så må vi samarbeide godt og tett med omverdenen vår, og vi må også samarbeide på tvers av faggrensene. Men det én ting som vi kontinuerlig må satse på hvis vi skal kunne bidra vesentlig til den store globale agendaen. Og det å lete etter løsninger på steder hvor vi ikke har leita før. Nå skal jeg gi dere et eksempel på dette, som dere har på en måte hørt litt om allerede. Og dette fra et fagmiljø som gjør nettopp det vi snakker om her i dag, nemlig å utnytte tidligere utilgjengelige råstoffer og bruke dette til å lage sirkulære løsninger. For omtrent 10 år siden så gjorde enzymforskningsmiljøet på NMBU en stor oppdagelse. Og det var ikke noe de egentlig hadde venta. De fant det nesten på slump, og de lette egentlig etter noe helt annet. Og det de oppdaget, det var et enzym som kunne bryte ned de harde karbohydratene i biomasse som heter lignocellulose. Og hvis dere ser for dere trevirke, ikke sant, det veldig hardt, og det den lignocellulosen. Så den finnes i ved, treved, og den finnes også i råstoffer i havet som tang og tare. Og dette jo da karbohydrater som finnes i store mengder i naturen. Men vi mennesker og andre pattedyr og andre høyerestående dyr som fisker, vi har ikke enzymer eller mekanismer hos oss som gjør at vi kan bryte ned disse karbohydratene og bruke det som mat. Så de på en måte veldig utilgjengelige for oss. Men det enzymet som forskerne fant, det klarer å bryte ned disse karbohydratene. Og så kan det gjøres tilgjengelig som mat for en gjærsopp. Og så kan gjærsoppen bli videreutviklet og bli brukt som fôr til fisk, kyr og gris. Og på den måten så kan vi da bruke overskuddsmasse fra treindustrien, altså treflis, og gjøre om det via en kjede med prosesser til mat. Og ut fra denne forskningen så har det vokst flere sentre som på en måte bygger videre på denne oppdagelsen, og som jobber med konkrete produkter. Og vi har det som heter Foods of Norway. De jobber med dyrefôr. Og Bio4Fuels, de arbeider med å gjøre dette om til biodrivstoff. Og i bunnen av denne satsingen så ligger det grunnforskningsmidler fra Forskningsrådet. Og dette midler som har gjort det mulig å bygge opp et miljø som robust og avansert, og som kan tilby norsk industri ledende kompetanse og uavhengige råd. Denne enzymoppdagelsen den ble gjort i et samarbeidsprosjekt med Borregaard. Og det har vært helt avgjørende for resultatet i prosjektet at Borregaard har satsa langsiktig sammen med oss i denne forskningen. Borregaard så at de hadde noe å hente ved å samarbeide med oss, men de skjønte at for å få det til, så måtte de også gi forskerne den friheten og råderetten over resultatene som var nødvendig for å skape gjennombruddet, og ikke minst gi oss muligheten til å bruke kunnskapen i utdanningene våre. For på NMBU så gir vi forskningsbasert undervisning. På grunn av denne måten å jobbe på, altså satsing på anvendt grunnforskning og et godt samspill med industrien, så kan vi være med som forskningsinstitusjon og utvikle ny industri og nye arbeidsplasser. Så næringslivet og akademia de må i større grad klare å finne felles prosjekter og samarbeidsformer som gjør
som er med å legge til rette for disse oppdagelsene. Og dette vil igjen legge til rette for store samfunnsendringer. Men hvordan skal vi få til mer av dette her? I første omgang så må vi sørge for at det i forskningsfinansieringen settes av nok midler til grunnforskning. I dag så bruker vi mye midler på det vi kaller inkrementell innovasjon. Altså kunnskapsutvikling som endrer eksisterende løsninger og gir ofte en ganske kortsiktig gevinst. Det vi trenger mer av, det er radikal innovasjon. Jeg skal si det med et eksempel. Vi løser klimaproblemene raskere ved å finne opp helt nye former for miljøvennlig og fornybar energi, enn ved å redusere utslippene fra eksisterende forbrenningsmotorer med noen få promille. For vi har jo enorme utfordringer i vente. Og det vil også komme mange utfordringer som vi enda ikke vet hva er. Og derfor så må vi ha et godt og bredt grunnlag for å takle disse utfordringene. Nå er det ikke rart at både statsråder og andre er utålmodige etter å finne løsninger i sin sektor. Og det er fristende å gå for raske løsninger på konkrete problemer. Så prøver vi også å jobbe på nye måter for å finne nye løsninger. Altså vi prøver å jobbe tverrfaglig. Og det er jo sånn nå at den kunnskapen vi trenger så sårt nå, ofte ligger i skjæringsflatene mellom ulike fagområder. Vi jobber med klimaendringer, natur i krise og sult, og alt dette er problemer som må løses i sammenheng. Så vi må selvfølgelig jobbe tverrfaglig, det er ikke noe tvil om det. Men samtidig så synes jeg det er viktig at vi tar oss tid og råd til å gå i dybden på hvert enkelt fag. Rett og slett god gammeldags grunnforskning, ofte med langt tidsperspektiv. Dette tror jeg vil hjelpe oss til å ta de virkelig store skrittene fremover. Takk for oppmerksomheten. Og Siri, NOMI er et FoU-selskap som jobber for å utnytte potensialet i rotstrukturen i sopp. Og det kan de bruke til å lage bærekraftige materialer, nye matvarer, og ikke minst nye proteinkilder til bærekraftig fôr. Nå skal dere få møte grunnleggeren og direktøren Ingrid Dynna med det vi har tatt oss den frihet å kalle den magiske soppen. Veldig bra titel. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her også. Men først, jeg må bare nevne FNs klimarapport, som viser det vi lenge har fryktet. Det at klimaendringen nå er mye mer dramatiske, de går raskere, og det er mange trender som ikke kan snus. Og det er grunnlaget og grunnen til at vi startet NOMI for bare et år siden. Det var at vi ønsket å være med på å lage løsningene som verden som sårt trenger. Og vi tror at kjernen og en ting som kan være med å løse disse utfordringene, er verdens eldste og største organisme. Mycelium, er det noen som har hørt om det? En? Jeg hadde ikke hørt om det for et år siden. Nå kan jeg mye om det, og det er en verden som er helt fantastisk. Så mycelium er rotstrukturen, som du nevnte, eller den vegetative delen av sopp. Det som skjer under bakken eller inni andre organismer. Og det er et nettverk av tråder som binder alt sammen. Og det utgjør det såkalte Wood Wide Web, som vi mennesker har så utrolig mye å lære av. Så Wood Wide Web gjør det mulig for alle organismer i naturen å kommunisere, gi næring til hverandre, og bruker naturen på en helt fantastisk måte. I naturen så finnes det jo ikke avfallsstoffer. Alt brukes, alt har en funksjon, og alt har en verdi. Og det er alle disse naturlige systemene og prosessene som er grunnlaget for det vi gjør i NOMI. Og når man kombinerer disse naturlige prosessene med moderne bioteknologi, så kan man skape nye løsninger som ikke finnes på markedet i dag. Så det vi gjør sånn rent praktisk, det er å bruke dette mycelium og blander det med restråstoffer, litt likt det NMBU gjorde i sine prosjekter med gjærsopp. Og vi kan bruke restråstoffer fra flere industrier. Vi kan gå til skogbruk, havbruket og også landbruket. Og vi tester nå mange forskjellige typer restråstoffer som vi kan bruke med vårt mycelium. Og mycelium er ikke kresent, så vi kan også ha muligheten til å bruke restråstoffer som ikke brukes i noe veldig stor grad av andre industrier i dag. Og det er konkret to utfordringer som vi ønsker å være med på å løse. Det første er overforbruk og produksjon av plast og isopor. Det vet vi har vært et problem lenge.
Og fortsetter vi det konsumet i det tempo som vi gjør i dag, så vil det være mer plast enn fisk i havet innen 2050. Og hvordan har vi latt det gå så langt? Og en av grunnene til det er at det rett og slett ikke har vært noen gode alternativer som kan konkurrere på både pris og ytelse. Før nå. Vi har utviklet en type biomateriale som kan være en erstatning til plast og isopor, og spesielt isopor. Og det har mange forskjellige bruksområder. Det kan brukes i isolasjon, emballasje, interiør og design. Og det er 100% nedbrytbart i naturen. Og vi har et prosjekt med Snøhetta nå, hvor vi skal levere en hel vegg av museum til et kontor i Stockholm nå i august. Og det gleder vi oss til å vise dere. Jeg må vise... Jeg har min medgründer og forskerkollega David, han liker å ha det gøy på jobb, så han har laget nå en frisbee som jeg kunne ta med hit. På grunn av covid-restriksjonen skal jeg ikke sende det rundt, men kom gjerne og kjenn på dette på, bare for å få en følelse av hva dette produktet er, og hvordan det føles. Veldig lett og ligner veldig mye på isopor. Og så er det en annen veldig stor utfordring som vi ønsker å være med på å løse. Og det har det blitt snakket mye om under Arendalskonferansen, og det er bærekraftige matsystemer. Så er det mange som tenker, hvordan kan dere både jobbe med mat og materialer? Jo, det kan vi. Museumet er veldig allsidig, og vi kan bruke det til mange forskjellige ting. Vi har muligheten til å utvikle en ny type matvare, som både er naturlig næringsrik og er lite prosessert, og kan produseres lokalt i Norge uten behov for jordbruksarealer. Fordi museum og sopp har mange av de samme egenskapene som animalske produkter som kjøtt, så kan vi komme med produkter som skiller seg veldig ut fra de plantebaserte produktene som finnes på markedet i dag. Og det er viktig for oss at disse produktene skal smake godt, så vi bruker mye tid og krefter på å lage produkter som konsumentene virkelig vil ha, og som kan smake minst like godt som de eksisterende produktene på markedet. Vi ønsker også å lage nye ingredienser, med da fokus på proteinkilder, som vi både kan bruke til å forberede eller forbedre menneskelig mat, men også som kan brukes i dyrefôr. Og vi tenker da på, spesielt på fiskefôr, vi som er basert i Norge. Hvordan kan vi lage et protein som kan erstatte de mindre bærekraftige alternativene, som soja og fiskemel? Fiskemel. Så det jobber vi med nå, med å utvikle. Så alt dette ønsker vi å gjøre her lokalt i Norge. Vi vil veldig gjerne være i nærheten av restråstoffene, så vi ser nå på muligheten for å finne produksjonsfasiliteter som er i nærheten av tilgang til restråstoffer. Hvis vi skal kunne skalere opp produksjonen, så har vi behov for mye materiale og restråstoffer til vår produksjon. Så vi er nå på utkikk etter fasiliteter for det, og partnere. Og så er det ikke bare lett å starte et selskap. Det er mange utfordringer og muligheter som vi står overfor. Jeg har lyst til å nevne tre av disse. Det ene er tilgang til kompetanse, og det har blitt nevnt tidlig i dag også, Hanne Mette. Vi kommer til å trenge kompetanse som ikke nødvendigvis finnes i noe stor grad i dag. Så hvordan sørger vi for at Norge er verdensledende når det gjelder kompetanse innen den grønne omstillingen og grønn teknologi? Og her er universiteter som NMBU og NTNU langt fremme. Masse bra som skjer der i forhold til det fremtidsrettede læreplanene. Men hvordan kan vi være enda bedre på dette og sikre at vi har nok mennesker som kan fylle disse jobbene? Vi vil ekstremt gjerne ansette nordmenn, og vi håper at vi får muligheten til det, at ikke vi må importere folk for å fylle disse jobbene i Norge. Så det er en viktig ting. Det andre er tilgang til restråstoffer, som jeg har nevnt. Norge har en enorm mengde med bioressurser. Hvordan sikrer vi at disse kommer til selskapene som trenger dem? Akkurat nå har det vært en ganske manuell jobb for oss å finne ut hva er det som finnes, hvor mye og til hvilken kvalitet. Så vi har måttet kontakte potensielle leverandører direkte. Nå er det flere aktører som jobber med å prosessere dette, så Eid Klyngen med prosess 21, og også i planen for sirkulær økonomi, så er det nå sagt at man skal jobbe med en type database eller en oversikt over hva slags type restråstoffer som finnes i Norge. Og det tror jeg blir utrolig viktig for at aktører som oss, og det kommer til å være mange flere som kommer til å ha behov for dette, at man har den tilgangen, sånn at ikke restråstoffene må sendes ut, eller brennes, eller at man blir kvittet på andre måter, og at man faktisk kan ta det i bruk og lage høyverdige produkter ut av det. Og det tredje er samarbeid. Så vi tror at god innovasjon blir enda bedre hvis man samarbeider på tvers av markeder og med forskjellige typer aktører.
Så vi ønsker å jobbe med både politiske aktører, med akademia, med industrielle partnerskap og det kommersielle. Og vi tror at vi kan spille hverandre gode, og sammen kan vi skape de virkelig store og viktige løsningene. Og det er derfor forum, så dette er veldig viktig. Og jeg må si klyngen Life Science Cluster virkelig fasiliteter for den type samarbeid. Så det setter vi pris på. Tusen takk for meg. Gleder meg til samtalen videre. Takk skal du ha, Ingrid. Vi har med oss Ruth Grung i dag, også fra Arbeiderpartiet. Hun har en lang og variert politisk karriere, må vi få lov å si. Så nå skal du få lov å gi oss noen kloke ord i kjernen av den grønne omstillingen, som vi har kalt det. Vær så god. Ja, tusen takk. Og utrolig kjekt å få møtes fysisk igjen. Det har vi virkelig savnet i 1,5 år. Og så må jeg si, altså, jeg har jo samarbeidet tett med Sveinung når jeg satt i helsekomiteen i forrige periode, men det er et privilegium for oss som politikere å få møte alt det spennende som skjer rundt i landet vårt. Men så er det også vårt ansvar å sette det om i politikk sånn at det blir realisert. Så jeg har laget noen stikkord. Sirkulær økonomi tror jeg er en gjennomgangstema i Arendal nå, og har vært det egentlig over lang tid, og EU har virkelig satt det på topp dagsorden. Men en ting også uttrykker ordet, men hva innebærer det? For det betyr jo at det er bransjer som ikke er vant til å samhandle, som må finne hverandre. Hvordan sørger vi for det? Det er ikke bare vi som skal ha det ansvaret der, men vi også som myndigheter og politikere må tilrettelegge i forhold til hvordan vi innretter virkemidlene våre på det. Vi må ha kunnskap om ressursene som du var inne på. Det mangler i dag. Hvordan skal vi bygge det opp effektivt? Og vi må ha nye verdikjeder. Det er ikke alltid gitt at markedet eksisterer på de nye produktene. Og det å bygge helt nye verdikjeder innebærer også nye forretningsmodeller. Så da må kanskje økonomimiljøene også møte fagmiljøene. Sant? Og så der blir det en ny måte å tenke på, og vi må også inn for det. Så titelen som jeg har fått, kjernen av den grønne omstillingen, er helt avgjørende. Skal vi klare å skaffe og tilrettelegge for ny verdiskapning, og ikke minst lønnsomme arbeidsplasser i Norge. Men en ting som jeg har merket meg gjennom et langt liv, både i sivile og i politikken, er at vi har utfordringer å finne gode møteplasser mellom akademia, altså forskning og utdanningsinstitusjoner våre, og næringsaktørene. Det vi opplever ofte er at akademia er redd for å bli styrt, og næringslivet forstår ikke hva akademia snakker om, og vi har også 90% av bedriftene våre er små og mellomstore som kanskje ikke har muligheter til å bruke tid opp mot akademia. Og da er jo klyngene også viktig for å dra det. Erfaringene, nå kommer jeg også fra Vestlandet, oljenæringen har jo vært en driver, selv om man tiltrekker seg veldig mye kapital fordi at det er stor lønnsomhet, så har jo den vært en driver, og det ser vi også, skal vi utvikle noe om det er innenfor havbruk, så det er viktig å ha liksom de store driverne, men veldig mye av innovasjonen skjer nettopp i de små og mellomstore selskapene, og så får det samspillet der blir helt avgjørende. Men så må vi også skape arena for trygghet for oss å dele på informasjon, data og kunnskap. Og det er jo også, når du har mellom konkurrenter i klynger, så er det jo også en utfordring. Altså, hvordan lager du gode rammebetingelser, sånn at alle føler at de får noe igjen for oss å være med i et samarbeid. Og det har jeg også opplevd en utfordring, så det må næringsaktørene også være bevisst på, men også vi kan bidra der for å lage rammevilkår som gjør at det er enklere å dele på data. Vi jobbet jo mye med helsedata, for eksempel. Hvordan skal vi sikre at det blir verdiskapning som tjener hele det norske samfunnet, og ikke bare enkeltaktører? Men samtidig så trenger næringslivet de dataene også, sant? Og så finne den gode og personvaretagelse. Det er jo helt avgjørende i forhold til helsedata. Så er det små og mellomstore bedrifter som jeg var inne på. Vi har sett for Sverige, de hadde egne programmer knyttet opp mot små og mellomstore bedrifter, så jeg tror kanskje det kan være litt lurt, for vi ser at de store selskapene er ofte mye flinkere til å skrive gode søknader og så videre, så du øker liksom ulike vekten. Så det er i hvert fall viktig nå fremover når vi får såpass mange startup, at vi klarer kanskje å innrette det mer på nyetableringer og de små og mellomstore bedrifter. For veldig mye av ny aktivitet skjer jo i randsonen av eksisterende bedrifter også, som flere har vært inne på. Så spørs det om forskningen også bør... altså,
Vi er veldig tilhengig av at vi skal opprettholde grunnforskning, og du også dokumenterte egentlig hva vi oppnår ved å satse på grunnforskning, for det er veldig mye vi ikke vet, som plutselig dukker opp og kan brukes på andre områder. Men kanskje vi også bør ha mer sånn målrettete programmer på enkelte områder, både på helse, men også innenfor havbruk. Fôrindustrien er jo faktisk det som gir det største avtrykket i forhold til havbruksnæring, 70%. Norge bør ha potensiale og muskler til å utvikle et mer bærekraftig fôr. Bør vi liksom innrette det der i større grad enn å bare si fritt frem? Det er vel viktig. Så har pandemien vist at det er en kobling mellom veterinærmedisin og human helse. Det klarte vi å få inn når vi behandlet helsenæring, at vi bør se tettere på den koblingen der. Og der må også de miljøene der klare å møtes på en annen måte. Og så har det vært, det ser vi også innenfor klimaforskning, det at vi klarer å bygge tverrfaglighet innenfor forskningsmiljøene også er avgjørende. Og det har jo man hatt over lang tid en støtteordning for å støtte opp under det med tverrfaglighet. Men kanskje vi også har støtteordninger knyttet opp mot samspillet mellom næringsaktørene og utplassering av studenter og forskningsmiljøer i større grad enn det vi har i dag. Myndighetenes rolle, det går veldig mye på regelverk. Det skjer veldig mye nytt nå på genterapi og så videre. Sant? At vi finner effektive systemer som selvfølgelig ivaretar det de skal ivareta, men at vi får forvaltningssystemer som er effektive, sånn at vi ikke hindrer den forskningen som vi ønsker å få til. Men det kan også være regelverk på andre områder som vi fikk vite tidligere, nei, det var i går, når vi jobbet innenfor produksjon av larver inn mot, eller det som du er også inne på, hvor du krysser egentlig avfallsprodukter inn mot ny produksjon. Rammevilkår har vært inne på, men også innretning på virkemiddelapparatet. For det er en konservatisme i veldig mye av det som har vært. Man er vant til å forholde seg til de næringene som er der allerede. Nå har Enova fått i oppdrag å jobbe mer mot sirkulær økonomi, men har de kompetanse, skjønner de egentlig sirkulærøkonomien på hvordan den skal startes opp? Vi har også fått en utfordring i forhold til kapital og finans. Vi ser det at de store bankene ikke nødvendigvis forstår egentlig dynamikken på det nye. Så ser vi faktisk at sparebankene er kjappere på i forhold til å støtte opp under mindre og nye bedrifter som liksom forstår den nye økonomien. Så vi pusher liksom på alle de områdene som vi mener er viktige for oss å få det fram. Men vi trenger også den kunnskapen fra dere for å se hva som er hindringene underveis. Så den dialogen som vi som politikere har med dere som selskap er helt avgjørende, og forskningsmiljøene ikke minst. Men så er det viktig, og det har jeg lært fra oljebiten, det å ha et norsk eierskap i de viktige verdikjedene. Dessverre innenfor fiskevaksiner, så ser vi at vi har mistet det. Vi er jo internasjonalt orientert. Kjempebra at vi får den gode med Bayer eller Abbey og så videre, sant? At dere har de lokalitetene der. Men også det å bygge opp et norsk eierskap på viktige områder også. For det ser vi at det der hvor vi har norsk ledelse, og det har vi også når dere er stasjonert i å ha viktige bedrifter og aktiviteter i Norge. Men det samspillet der blir viktig, sånn at det ikke bare blir en underleverandør til de internasjonale store aktørene. For veldig mye av det som har bygget norsk økonomi er jo norsk eierskap, om det er Hydro eller Equinor eller Telenor og så videre. Så det å ha de der nasjonale driverne har betydd veldig mye for den randsonen. Og så nevnte du, Sveinung, eksempler fra Krasova. Jeg har jobbet en god del mot filmindustrien nå, og det er boreteknologien som de utviklet knyttet opp mot olje, som egentlig var utgangspunktet for den nye spillteknologien. Så det er veldig mye som du også ser i den eksisterende produksjonen som du ikke tenker over hva den er crossover. Og hvordan de møtes, har ikke peiling. Jo, det skjedde på universitetet. Men sant? Altså, og det å ha den kreativiteten til stede er helt avgjørende. Så det var i hvert fall mine stikkord til debatten. Takk skal du ha. Her var det mye interessant, Anne-Mette. Noen refleksjoner over tre flotte innlegg her. Akkurat som du sier, mange gode punkter å ta tak i, og et punkt som jeg tenker er veldig viktig og kommer til å bli veldig viktig, det er kompetanse. Når vi ser disse mulighetene som kommer,
I klynga hos oss så har vi hatt av oppstartsselskapene våre så langt, så har rundt 70% av de vært innenfor helse, rett og slett fordi at det har vært flest der. Men nå ser vi at det kommer en stor mengde med nye oppstartsselskaper innenfor andre deler av livsvitenskap også. Og når vi da får disse selskapene, også gjennom klinga, hvordan vi kan støtte de til å lykkes som kommersielle gründere, når alle disse selskapene skal utvikle, de skal forske, de skal produsere, hvor kommer disse hodene fra som skal fylle alle disse arbeidsplassene? Det er definitivt arbeidsplasser I andre industrier som også kan flyttes over I industrier som livsvitenskap, blant annet fra oljeindustrien. Det masse tilsvarende kompetanser I kompleks utvikling, men også da forskningsinstitusjonenes, undervisningsinstitusjonenes rolle I å klare å tilby nye undervisningsløp og utdanne nye kandidater også, som tilpasset av morgendagens næringsliv. Og jeg tror kanskje den utfordringen som dere har på institusjonene, den enda større, den har vel alltid vært stor, men den kanskje enda større nå, hvor omstillingstakten så voldsom. Det å klare å utdanne kandidater som tør å satse. Det du som skal ansette disse, Ingrid. Hvor bekymret du? Jeg ikke veldig bekymret. Vi har jo på en måte, vi ser jo, tenker jo internasjonalt, så vi har jo en verden å ta, men vi ønsker veldig gjerne å finne så mange mennesker som mulig I Norge. Så vi ser jo til miljøet som deres, for å forstå hva slags type ressurser kan vi bruke derfra, og har vi nok, og spesielt på forskningsbiten. Når man skal lage en ny industri, så vil man jo kreve veldig mange typer kompetanse. Men spesielt på den forskningsbiten som viktig for oss I det stadiet vi nå, så vil vi behøve kompetanse som har en relevant bakgrunn. Og det ser vi litt begrensninger på, men vi håper å lande det altså. Og hva kan dere tilby av den relevante bakgrunnen, Siri? Altså, vi er jo opptatt av å sende studentene ut med et godt kunnskapsgrunnlag. At de har en god og solid teoretisk basis, det jo på en måte fundamentet som vi driver med på universitetet. Samtidig så det store utfordringer, som Anne-Mette sier, og de studentene som vi sender ut, de må ha et mye større, de må ha et skillset for problemløsning. Så teoretisk kunnskap ikke nok. De må også klare å møte de problemene og være med å løse problemene. For vi kommer til å møte problemer som vi ikke vet hva sånn at det teoretiske grunnlaget for det kanskje utdatert om 10 år. Så vi må sende ut studentene med problemløsningsevne. Så vi opptatt av å skolere studentene våre når det gjelder innovasjon og entreprenørskap. Så at vi har ideverksted for studenter hvor de kan komme og lære om innovasjon og entreprenørskap. De kan jobbe sammen med bedrifter for å løse konkrete problemer som samfunn og bedrifter har. Og de kan, de som på en måte veldig lenge I ideverkstedet vårt, de kan få lov til å kanskje utvikle sine egne ideer, og få hjelp og støtte til å kanskje faktisk etablere selskaper, få hjelp til å teste ut ideene sine, piloter, få hjelp til å skaffe finansiering og så videre. Så vi veldig opptatt av at studentene også skal ha praktisk erfaring og evne til å løse problemer, I tillegg til selvfølgelig et godt teoretisk fundament. Hvordan får dere til dette samarbeidet med næringslivet, som Ruth påpekte var så viktig? Vi jo et universitet. Vi jo det gamle landbruksuniversitetet, så mange husker oss jo som det. Så vi jo et universitet som har samarbeidet med samfunn og næring siden vi ble etablert I 1859. Så vi har veldig stor, veldig lang erfaring med dette her, og vi jobber veldig med anvendte problemstillinger I tillegg til at vi har sterke grunnforskningsmiljøer, så har vi veldig mange miljøer som jobber med anvendte problemstillinger og som samarbeider tett med næring og samfunn. Så har vi jo selvfølgelig vi har jo et system for et innovasjonsøkosystem, hvor vi på en måte prøver å skolere forskere og plukke de opp og liksom hjelpe de med ideene sine.
og så vi kan hjelpe de fram helt mot lisensiering eller patentering eller at de kan etablere sine egne selskaper. Men vi vil gjerne samarbeide mer med samfunn og næring. Og da, det kan jo også være type, altså vi samarbeider på forskningsprosjekter eller POD, nærings-POD-er, masteroppgaver og så videre. Men vi har mye å gå på. Vi jobber hardt med å utvikle mer samarbeid med samfunn og næring. Foruten kompetansen, Ingrid, hvis Nomi skal bli så svært som jeg går ut fra at dere både håper og tror at det skal bli, hva må til? Ja, så kompetanse en viktig del. Jeg nevnte et par ting. Det ene var tilgang til restråstoff. Hvis vi skal kunne produsere 1000 tonn materialer, så har vi også behov for cirka 1000 tonn med restråstoffer. Så det å få tilgang til nok av det blir viktig. Og at vi også får tilgang til infrastrukturen rundt det. Så det vi ser på nå anlegg, eksisterende anlegg forhåpentligvis. Vi tenker også bærekraftig der. At vi kan bruke anlegg som ikke nødvendigvis, som enten står tomme, eller som hvor bruken skal endres, hvor vi kan komme inn og lage våre produkter. Så infrastrukturen viktig. Kapital blitt nevnt, er selvfølgelig viktig for et oppstartsselskap. Så det noe vi alltid har fokus på. Heldigvis foreløpig god kontroll på den biten. Ja, så det vel de hovedtingene, partnerskap som jeg nevnte også selvfølgelig. Tilgang på råstoffet, det da reglene kommer inn i bildet, Rutt. Hvis jeg kan først få lov til å ta opp det med kompetanse. For det kan du, vær så god. Ja, for jeg har jobbet veldig mye med ungdom, og jeg ser det at man tenker veldig mye på høyere utdanning. Men det jo faktisk når de går på videregående skole at de egentlig blir formet, og interessen ofte bør fanges opp. Og ikke bare på yrkesfag, men også på studiespesialiserende. Så jeg ser liksom Oslo Cancer Cluster, når de laget til det samarbeidet der med videregående, for å se hvordan de fagene de får i undervisning, hvordan de kan kobles opp til det livet du skal leve etterpå. Når du velger studiet og litt tettere der og synliggjør seg. Ikke minst hvis man har tenkt å lokalisere seg et bestemt sted og ha gode relasjoner rundt. Der prosessindustrien vært mye dyktigere. Havbruksmiljøet i Bergen, som har veldig mange store selskapene, de også koblet seg opp mot studiespesialiserende. Og det en jobb å gjøre akkurat på det området der. Så mener jeg også at studentene i større grad kanskje burde se på hva utfordringer finnes i næringslivet. Det noe av dette her jeg har lyst til å jobbe med videre? Også, hvordan får dere til det ene? Men hvordan finner dere en møteplass med de sterke aktørene? Hvordan skal de formidle egentlig hva er våre problemstillinger, og hva forsker vi på nå? For jeg har lett å prøve å finne, hvordan rigger dere en sånn møteplass? Spørsmål til deg. Ja, altså vi har jo, for å ta det første, så har vi jo dette eikidé-verkstedet, hvor på en måte studentene kan lære om, for der møter de bedrifter i verkstedet på en måte, sånn at de kan være med å løse konkrete problemer. Og ellers så... Ja, det vi prøver og vi har møteplasser også for bedrifter og åpen dag og så, men det noen ganger så det ikke sant tilfeldig. Ja. Hvem det forskerne kjenner? Det kan ofte også ta utgangspunkt i forskningsprosjektene, at forskerne tar kontakt med bedrifter, men vi jobber for å lage møteplasser. Men vi ser utfordringer, ja. Vi også, så jeg kjenner en det du sier. Så, ja. Han vet det. Da ser vi også fra klyngene sin side at det jo nettopp vår oppgave å være møteplass og en arena hvor akademia og industrien kan møtes. Og vi synes det har vært veldig spennende å se hvem som kommer på møter når vi har møter på universitetene, og da vi hadde møte hos dere på NMBU også, så var det veldig mange studenter som kom, og det var veldig morsomt å se. Da hadde vi antibiotikaresistens som tema, så det var helt tydelig at der var det en studentmasse som var veldig engasjert og som fikk vite om og kom når vi hadde møter. Ut. Kanskje dere bør invitere dere ut på bedriftene? Kanskje dere bør be noen av de som ledere på bedriften, vil dere være med i deler av undervisningen? Altså, jeg savner litt den der, altså dere jo innovasjonsenheter, sant? Altså, tenk litt nytt i forhold til den biten der, for det har noe å si hvilken arena du på, sant? Altså,
næringsaktørene inn der, har dere kontroll på arenaen? Kanskje dere skal oppsøke litt usikre og gå ut i bedrifter. Det var bare et tips den veien. Men så spurte du i forhold til, og jeg har stort tro på klyngene, at de kan være en sånn formidler tilbake. Men så var det kartleggende av ressursene. Og når vi jobbet med klimameldingen, så fikk jeg vi tall på at 50% av biproduktene fra treindustrien, det eksporteres til Sverige, og veldig mye av det vi produserer knyttet opp mot fiskeavfall og så videre, det går til Danmark. Så det vi har sagt at vi må få harmonisere støtteordningene, sånn at det virker. Men jeg tror ikke bare det er nok, for noen må jo ønske disse produktene, sant? Og hvordan kobler du egentlig hva dere trenger, opp mot de ressursene vi har. Så kom gjerne med gode innspill på, hvordan ser du det? Og du har jo veldig god kunnskap på området da. Ingrid, hvordan skal du få oss til å spise den maten dere skal lage etter hvert? Og hvordan skal du få snekkeren eller byggherren til å bruke isolasjonsmaterialet deres? Godt spørsmål. Får ta forbrukeren først. Jeg tror det som er viktig for en forbruker, eller det er mange ting, og det har også blitt diskutert mye under Arendalsuka. Men det må være noe som smaker godt. Vi får ikke mennesker til å spise ting som er halvgodt, eller ikke godt i det hele tatt. Så det er et viktig aspekt. Men de er opptatt av andre ting også. En stor og viktig tema her er klima. De ønsker å spise mer bærekraftig. De ønsker å spise mindre kjøtt, mange i hvert fall. Men de ser også på transport og distribusjon som et problem. Hvordan kan vi spise mer lokal mat? Det er viktig. En annen viktig område er helse. Hvordan kan vi spise sunnere, mer næringsrikt? Mat som er mindre prosessert. Mange ting der som vi tror også vi kan svare på og komme med produkter som kan tilfredsstille. Dere skal snu noen vaner. Ja, men det er vaner som allerede er i full fart å komme. Forbrukerne ønsker alternative produkter. Det er helt tydelig, så det er en veldig god timing. Tida flyr i godt selskap, dessverre. Vi har en timekeeper på sidelinja her som sier at nå må vi runde av. Du skal få siste ordet, Hanne Mette. Ja, det er et element som også Ruth Grung var inne på her også, at regulatoriske krav og rammevilkår for industriutvikling, mange av de har jo vært satt i en annen tid, egentlig. Og vi ser at noen av de rammevilkårene ikke er tilpasset den fremtiden som vi er på vei inn i. Så det å ha en forskningsbasert tilnærming til hvordan man kan endre på rammevilkår og regulatoriske krav, både fra mattilsynet, fra legemiddelverket på helse, men dette gjelder da også livsvitenskap mye bredere, også på mattilsynet og andre regulatoriske krav. Slik at man legger til rette for å utnytte de mulighetene som kommer. Det tror jeg kommer til å bli viktig, også for å sikre en god næringsutvikling innenfor disse områdene her. Takk skal du ha. Tusen takk til dere og alle andre som har bidratt her oppe i dag. Takk til dere som kom og dere som fulgte oss på streamen. Og dere som er her må huske at utgangen er der. Ha en flott solskinnsdag i Arendal.